You see, lately you get asked, is there hope? So that's my last question. Yes, I do get asked that a lot, is there hope? And you'll notice that we discussed it tonight. So yes, I do get asked that quite a lot. And that explains why the Future Library of Norway was such a hit. And people loved this project because it says there will be people 100 years from now. The forest will grow. The library will exist. The people will be able to read. The people will wish to read. And it will all come to pass as envisioned. So it's a very hopeful thing. Jeg skal komme tilbake til Margaret Atwood, men som dere ser så har hun skrevet en bok som heter Burning Questions, og et av kapitlene om Future Library, det prosjektet jeg har kommet for å snakke om. Og det springer ut av dette området her. Dere som har vært i Oslo vet kanskje at dette Bjørvika. Det der operaen det der Munch-museet og det der det fantastiske nye biblioteket Bjørvika, Deichman Bjørvika Og jeg har jobbet med det å utvikle, transformere dette stedet faktisk i 20 år. Bottom up i starten, men så ble jeg headhuntet til byggebransjen. Så jeg også top down. Så når jeg sier byggebransjen, så jeg har bygget et sykehus i 5 år, og jeg har vært med å bygge Oslo Lufthavn, sittet i ledelsen i 8 år. Jeg ekstremt god på å være lineær, du vet, holde kontroll på risiko og alt det der. Og så har jeg en annen side som veldig eksplorativ, for jeg jobber også med kunst. Og gjøre dette og være en oversetteren utrolig viktig, og særlig med tanke på de utfordringene vi står overfor. Og jeg har hørt alle de som har snakket før i dag, snakket om vitenskapen, det lineære, det årsak-virkning, men også fantasien og forestillingsevnen. Så vi ba kunstnere om å jobbe med denne transformasjonen. Jeg mener kunstnere supergode på something's cooking. De skjønner intuitivt, vi lineære har glemt å være intuitive, mens kunstnere trent på å kjenne hva i gjære, hva det folk opptatt av, før vi skjønner det selv. Så jeg vil anbefale i sånne transformasjoner å engasjere kunstnere, og det var det vi gjorde. De fikk tenke helt fritt, de fikk tenke på hva slags kunst trenger vi i disse offentlige rommene i Bjørvika, som relevant for oss i vår framtid. Jeg pleier å bruke et eksempel på hva som default-hjernen vil, reptilhjernen. Hvis mine ingeniørkollegaer vil bestemme kunst, så velger de en figurativ sak. Og økonomen sier bransje, for da varer den lenge. Hva tror dere det i Norge? Elg i bransje. Og vi har mange elg i bransje, så når jeg gikk forbi inne i Vika her, og så den familien med elg, så tenkte jeg, dere har utfordringen i Sverige også. Kunst. Hva det med kunst? Kunst har en evne til å forbinde oss til våre sanser, kropp og hjerne, og gjøre verden følt. Det det som essensen i det jeg skal snakke om. Og derfor så tenker jeg at når jeg skal snakke til dere om Futures Literacy, og jeg gjør det oftere og oftere, så handler det om, og her spiller kunsten og kulturen en rolle, for hvordan kan vi bli bedre på å øke kapasiteten til å imagine, forestille oss en fremtid. I går faktisk så valgte kunstprosjektet den 10. forfatteren, det vil si det i går ble annonsert, og det Valeria Luiselli, det sto i The Guardian i går, og hun sier at jeg tror optimisme veldig knyttet til muligheten for å se for seg en fremtid. Og hun sier jo at jeg føler det et veldig politisk ting å håpe. Det tvinger oss å se fremover, fortelle oss en livlig verden, en mulig verden, og til og med kanskje en vakker verden, og deretter rette våre handlinger mot det. Og så har vi Margaret Atwood igjen. Hun nominerte
12 unge kvinner som kom til å skape vår fremtid, hvorav Katie Patterson, som er kunstneren bak Future Library, og prosjektet var en av dem. Og dette Katie, hun var, nå er det over 10 år siden vi møttes, men hun var en ung kunstner, pleier jeg å si. Da var jeg i 20-åra, nå er jeg passert 40, hun også. Men hun har en hjerne, vi inviterte henne til Oslo, til å tenke hva kan vi gjøre i denne havnetransformasjonen, som er interessant for fremtiden. Hun var der, og vi fikk helt åpen brief. Du kan finne på hva du vil. Og så dro hun til Berlin. Kunstnere gjør ofte det, de bor jo ofte der. Og så ringer hun meg, og så sier hun, Anne Beate, jeg tror jeg vet hva som er perfekt for denne havneutbyggingen, men jeg trenger å være i en skog. Jeg har egentlig aldri vært i en skog før. Og så spør hun noe som er veldig rart å spørre nordmenn, jeg tror også svensker, har du en hytte i en skog? Og det hadde vi mange av. Så jeg tok henne med faktisk til, jeg er fra Elverum, det er rett ved Trysil, rett ved Sverige. Så jeg tok henne med, og jeg lot henne være der en uke alene på en sæter mellom Elverum og Trysil, 7 mil skogen, den store skogen. Og så kom hun ut derfra, og så sa hun, jeg vet nøyaktig hva dere trenger. Hun sa, det skal vare i 100 år. Og da fikk jeg panikk. Da tenkte jeg på det styret som jeg rapporterte til, så økonomer og ingeniører, og tenkte, jeg tør ikke fortelle det. Nei. Så skal vi plante 1000 nye trær. Det samme skjedde, hvor i havneutbyggingen skal jeg ha 1000 nye trær? Jeg har ikke penger til å kjøpe land. Så hun foreslår da et prosjekt som totalt ut av konsept, totalt ut av sted, totalt ut av tid. Likevel så kjente hun at dette var relevant for oss. For i dag har vi plantet 1000 nye trær. Rett utenfor Oslo på Vettakollen så står det nå 1000 nye trær som vi har plantet. Og skogen vi høgg før vi plantet trærne, bruker vi til et fantastisk nytt et rom i det nye biblioteket Bjørvika, hvor forfattere hvert år blir invitert en forfatter til å skrive en tekst som skal forbli i det rommet, ulest, upublisert til 2114. Så vi fyller dette rommet opp. Og som dere ser, dette er 5 av dem. Margaret Atwood, David Mitchell, Sean fra Island, hvor det er vulkanutbrudd. Det er skikkelig skummelt der akkurat nå, hvis dere følger med på nyheter. Han Kang fra Sør-Korea, Elif Shafak fra Tyrkia, deres eller vår Karl Ove Knausgård, og Tsitsidan Geremga fra Zimbabwe. Og i år var det Ocean Wong fra USA, vietnameser, og Judith Shalansky. Og i det fantastiske biblioteket, hvis ikke dere har vært der noen gang, må dere innom der. Det er det mest diverse, det mest mangfoldige stedet i hele byen. Alle er der. Og i 5. etasje så er det da et bittelite rom som er lagd av trærne dere så, som vi høgg i skogen, som består av 100 glass, hvor vi legger manuskripter inn hvert år, hvert år. Så nå er det 9 manuskripter, snart 10. Dette har blitt, bittelite rom, har blitt til en katedral. Det har blitt en sånn bucketlist for turister, for det går gjetord om dette prosjektet. Og alle vil innom der i en eller annen form. Og det har blitt et veldig sakralt sted. Åpent og tilgjengelig og gratis, slik som biblioteket er. Dette prosjektet reiser verden rundt kontinuerlig. Jeg har ikke noe kommunikasjonsbudsjett. Jeg har ikke noen PR-strategi, bortsett fra historien er så sterk at den reiser verden rundt hele tiden. Jeg er ikke forsker, men jeg skal prøve nå å dele hva er det ved dette What's Cooking? Hva er det som gjør at hele verden er opptatt av prosjektet? Hvorfor resonerer det med hele verden? For det er bare en bittelille, jeg kommer fra de dype skoger, jeg kommer fra en gård, så jeg skjønner at dette er veldig liten skog, og det er egentlig bare en vanlig skog. Men det er da denne lille skogen og dette rommet som gjør at folk kommer også dit. Pilgrimer går til skogen. Og det er natur, det er ekte, det er egalitært, det er åpent og tilgjengelig for alle.
Og det jordnært, og veldig mange utenfor Norden sier at det veldig nordisk. Men jeg vet ikke om det det. Jeg tenker noen ganger at den avstanden som psykologen snakket om her i stad, den avstanden til utfordringene så lang for oss enda. Vi har det så bra. Mens rundt omkring i verden så ser de hvilke fantastiske verdier og kvaliteter vi sitter på med biblioteker og natur og hva det måtte være. Så det handler om det. Kanskje ser ikke vi skogen for bare trær, faktisk. Men det tilbyr også noe annet. For det tilbyr ritualer. For forfatterne må komme til skogen med manuskriptet, gå ut i skogen og overlevere det der. Så det en økende mengde mennesker som vil være med på dette ritualet. Og jeg tror ritualer utrolig viktige for oss nå. Og etablere også nye ritualer som fokuserer på det som vi har til sammen, det som vi felles for oss alle. Og der ute, dere så kronprinsessen var med også denne gangen, med hunden. Men da fikk hunden all oppmerksomhet, selvfølgelig. Tysk presse elsket det. Molly Fiskebolle heter hunden. Og der, midt i skogen, som bare en skog, så samles vi, og i løpet av en time så har vi en veldig enkelt rituale. Her det Han Kang, og man sitter da bare i det naturlige amfiet, og vi overrekker manuskriptet til Katie, som kunstneren, men så til Marianne Borgen her, som var ordfører inntil nå i høst. Og det så enkelt, og så vi stille sammen i 1 minutt. Jeg tør ikke, for jeg begynner å grine. Men det veldig sterkt. Den samfølelsen som skjer på et så enkelt grunnlag. Og det handler om håp, som Margaret Atwood sa, som Valeria Luiselli sier, som faktisk alle forfatterne sier. Og i fjor skrev The Guardian en artikkel på lederplass, det veldig uvanlig at de gjør det, tror jeg, om Future Library. Og de sier det hope in practice. Og det handler om tillit. Det det eneste svaret jeg har når journalister spør, hvorfor gjør du dette? Hvorfor tror du at noen kommer til å bry seg med å ferdigstille et prosjekt? Jeg død. Det en del av det å være en del av prosjektet. Og da sier jeg at det eneste det handler om, å ha tillit. Dette utrolig vanskelig. Tillit til at de kommende generasjoner, når jeg ser på yngste mannen i salen, tillit til at du og de som kommer etter deg, bryr seg med å overta. Men jeg må snu tilliten til oss. For de, både unge og de som kommer etter oss, må ha tillit til at vi bryr oss om å starte sånne prosjekter. Og det vårt ansvar. Og det handler om tid. For prosjektet blir ofte satt nå i sammenheng med tid, og konferanser om tid, så jeg bare elsker å høre når forrige økt, dere som var her da, så var det flere som snakket om dette med tid. Og det jo sånn nå at det noen geologer her, arkeologer her, så vil de si at du snakker om oss. Fordi mindfulness nå en ting, men timefulness, det det store nye. Og det å være en good ancestor. Så dette handler om for det første deep time. Katie Patterson, hun har laget et prosjekt som handler om å putte en mikrofon under en isbre. Hun setter opp da den mikrofonen, og så kunne man ringe rundt omkring, dette var i 2007 på Island, og høre isbreen kalve, sier vi på norsk, at den brekker og drikker. Vi fra Norden, vi vet hvordan det høres. Så vi kan smile litt når vi hører om sånne prosjekter, men hele verden ringte. Nå vet jeg at innen 80 år, hvis utviklingen går i samme tempo, så alle isbreene i Norge borte. Og det handler om tilstedeværelse eller presence. Jeg kommer fra denne gården her. Dette dere ser snart til Sverige. Det øyeblikkelig nå mot Sverige. Så jeg har sett Sverige i hele min oppvekst. Kalle Anka, julafton. På farge-TV, det var stort.
Jeg kommer fra den gården, den heter Håvin. Den har vært i 14 generasjoner, Håvin rett ned. Men faren min døde når han var 46 år, og jeg måtte bestemme meg om jeg ville ta over gården. Og jeg sa nei. Fordi av veldig grunner, men jeg har ikke angret, og den er ute av familien. På gården, dere ser det står Håvin, fant jeg en eske brev under litt dramatiske omstendigheter. Men intuitivt tok jeg med meg denne esken med gamle brev, og så begynner jeg å lese. Og det er da kjære sønn, Ivar. Fantastisk materiale, men Ivar var en sønn jeg aldri hadde hørt om. Så min oldefar hadde en sønn utenfor. Så dette er superspennende lesning for meg om livet på gården 100 år tilbake i tid. Dette er mine barnebarn. Jeg har strikket genserne, men de klør, det er ull. Så når jeg tenker på min tilstedeværelse, så er det faktisk Bolding som ble referert til av Jenny i stad. Så sa hun at hun var antropolog, norskfødt, men bodde i USA og var kveker. Men hun sa at vi må sørge for at vi på en måte lager tidsperspektiver og persepsjoner og lommer hvor vi kan gå ut av den hastige tiden, og så utvide vår forståelse av tid. Og på den måten så tar vi andre beslutninger, fordi vi tar i oss det som er dette spennet mellom de vi er ansvarlige for bakover og fremover. Dere tok den? Det er flere og flere som jobber med sånne metoder. Så har du cathedral thinking. Det er ikke Greta Thunberg som hun kom etter, så når hun begynte å snakke om det, men Stephen Hawking har sagt det gjort at jeg tenker på det i Future Library-sammenheng. Han sa det, at det handler ikke om å arve eiendom, penger eller klokker i fremtiden. Det kommer til å handle om å arve cross-generasjonelle prosjekter som det krever nye generasjoner til å overta og ferdigstille. Dette er Omar, han var kulturbyråd i Oslo til valget i høst. Han har gjort, sammen med det styret, gjorde noe utrolig modig, som aldri har skjedd i Oslo før i alle fall. Men da først i fjor så skrev Oslo kommune en 100-årsavtale med Future Library Trust om at vi får skogen i 100 år, og vi får lov til å ha rommet i 100 år, og de skal vedlikeholde det i 100 år. Det er en fantastisk gave å få, men det er også det å bryte med disse 2 år, 4 år korte planleggingshorisontene, og tørre å ta veldig langsiktige prosjekter. Så for meg så er dette Futures Literates, det det handler om, er å virkelig være opptatt av å øke forestillingsevnen, og som Margaret Atwood sa, verden forandrer seg så raskt og så mye at vi trenger nye, sterke historier om hvordan verden forandrer seg, og hvordan vi kan forandre oss med den. Så helt til slutt, så som sagt, det er en seremoni hvert år i Oslo. Nå vet jeg at det er den 26. mai. Dere er hjertelig velkomne, og da sammen med Valeria Luiselli, opprinnelig fra Mexico, og hennes drømmer om fremtiden. Så helt til slutt så hadde jeg tenkt å sende av gårde en liten hilsen til Frødbanken på Svalbard, for jeg var i USA og snakker om Futures Literacy, og Frødbanken og Future Library og evnen til å forestille seg en fremtid handler om de samme tingene. Takk.